President, jeg tillater meg å stille et spørsmål til miljø- og utviklingsministeren. Det vises til skriftlig spørsmål nummer 900 for 2010-2011. Svaret var ikke tilfredsstillende og antyder at statsråden har en svært lettvint omgang med meningsmålinger. Statsråden har gjentatte ganger brukt Ninas meningsmålinger som sannhetsvitne for hva det tause flertall ønsker. Spørsmålet gjentas derfor: Er statsråden helt trygg på at Ninas meningsmålinger gjenspeiler den fulle sannhet om hva folket ønsker, slik han har gitt uttrykk for mange ganger? Statsråd Erik Solheim. Begrepet «den fulle sannhet» er vel noe jeg sjelden tar i min munn. Jeg tror ikke det eksisterer noen full sannhet om særlig mange spørsmål. Men det jeg tror er at Ninas meningsmålinger representerer en helt troverdig kilde til kunnskap om folks holdninger til rovdyr. Den er hverken mer eller mindre troverdig enn meningsmålinger flest. Den gir et stemningsbilde, den gir situasjonen på et gitt tidspunkt. Men de har også stilt de samme spørsmålene med flere års mellomrom og fått mange av de samme svarene. Materialet tyder dog på en viss forskyvning i opinionen i positiv retning når det gjelder rovdyr. Så har selvsagt Gundersen rett i at i dette spørsmålet, som i alle andre spørsmål, er en forskjell på de som mest berøres, og de som ikke berøres så stor grad. Det er ikke forskjellig fra om du stiller spørsmål om eldreomsorgen, eller om helsevesenet, eller om skole. Noen mennesker berøres mye mer av et spørsmål enn andre. Sånn er det også her. Men hvis vi skiller de forskjellige områdene, så er det altså selv i de mest rovdyrutsatte områdene, de kommunene hvor det er rovdyr, selv der er det et stort antall mennesker som finner rovdyr for akseptabelt. Litt flere som mener at det er negativt enn positivt, men det er altså ikke en fundamental forskjell til resten. Hvis man ser på resten av Bygde-Norge og Distrikts-Norge, så er det overveiende positive holdninger til rovdyr. Begrepet «det tause flertall» stammer fra president Nixons visepresident i sin tid. Det var kanskje litt parallelt til dette. Han uttalte seg om amerikanernes holdning til Vietnamkrigen og mente seg å snakke om den. Han refererte ikke til de som var særlig berørt av den krigen, det vil si i dette tilfellet av soldatene i Vietnam, men han uttalte seg generelt om amerikanernes holdning til det. Og jeg mener jeg har mine ord fullt i behold. Det er et stort, bredt, taust flertall i bygd og by i Norge som aksepterer rovdyr. Mange vil ha flere, noen vil ha færre. Men det er større skepsis i de områdene med flest rovdyr, selvsagt fordi folk berøres mest. Men heller ikke der er det den massive negative holdningen til rovdyr som representanten Gundersen har vist gjennom et svært stort antall spørsmål i spørretimen. Da blir det tilleggsspørsmål fra representanten Gundersen. Ja, president, vi får jo håpe det ikke utvikler seg til Vietnam-tilstander. Det er vi vel begge enige om. Men nå nyanserer jo statsråden svaret sitt litt i forhold til det skriftlige spørsmålet, for der sa han full tillit. Og da kan det i hvert fall begynne å bli interessant, for vi driver ikke lekedemokrati i Norge. Lekedemokrati kan statsråden utforske i sin andre rolle som utviklingsminister. Og jeg har fått folk som kan meningsmålinger til å se på den meningsmålingen til Nina, og det er betydelige utfordringer i forhold til datainnsamling. Man har ikke et representativt utvalg av befolkningen. Man har spørsmålformuleringer og særlig tolkninger av resultatene som kan bestrides ganske lett. Altså man spør blant annet om man kan godta og akseptere og tolker det som en positiv holdning. Jeg kan godta ganske mye, uten at det dermed er positivt innstilt til det. Og det statsråden må innse at det tause flertall som et virkemiddel overfor de som faktisk berøres, er et ganske sterkt virkemiddel, og det driver fram konfliktene. Så jeg setter pris på at han modererer seg litt i hvert fall. Tilleggsvar statsråd Solheim. Det er med denne meningsmålingen som veldig mange andre full anledning til å stille kritiske spørsmål både rundt spørsmålsformuleringen og rundt utvalget, men det er ikke noen større grunn til å så tvil ved denne enn ved det som er alminnelig bruk av meningsmålinger i Norge. De utvalgene som er satt her, har visse skjevheter. De skjevhetene vil ha betydning dersom man er opptatt av oss i desimalen. Altså hvis man lurer på om det er 36,2 eller 36,5% som mener noe, så er det klart at da vil utvalgsskjevheter kunne ha en betydning.
Det noen skjevheter her som kan peke hva skal man si, en rovdyrvennlig retning, og andre som kan peke en mer rovdyrfiendtlig retning. Jeg tror de i all hovedsak balanserer hverandre. Så jeg ser ingen grunn til å så noe mer tvil ved denne meningsmålingen enn ved, la oss si, de partipolitiske meningsmålingene, eller meningsmålingene om hva folk mener om oljeboring i Lofoten, eller hva folk mener om situasjonen i eldreomsorgen. Det en avspeiling av folks oppfatninger. Men det også et viktig hensyn å ta, det Gundersen opptatt av, nemlig at noen mennesker alltid berøres mye sterkere av noen politiske beslutninger enn hva flertallet gjør. Tilleggsspørsmål, Gundersen. Der jeg altså helt totalt uenig med statsråden. Det åpenbart at når man spør befolkningen om man kan akseptere rovviltbelastningen som den og 4/5 ikke har noen erfaring med den, og tolker det som en positiv, når man da får ja, så tolker man det som en positiv innstilling til rovvilt. Da vil jeg tolke det stikk motsatt. For da aksepterer man det jo sånn som det og det har man ikke kontakt med. Ergo ønsker man det sånn som det Så jeg stiller uhyre store spørsmålstegn ved den spørreundersøkelsen, og mener den blitt konsekvent brukt til å overse det konfliktnivået som faktisk ligger i rovviltkonflikten. Og det ganske alvorlig, for som sagt, bruke det tause flertall opp mot de som faktisk berøres, og til ikke da å ta inn over seg at samtlige forutsetninger for Stortingets rovviltforlik i 2004 brutt. Og det har jeg sagt flere ganger til statsråden. Det burde han ha kommet tilbake til Stortinget med en sak lenge før vi nå har kommet i hvert fall i en dialog, men vi har ennå ikke fått en sak. Tilleggssvar, statsråd Solheim. Jeg skulle jo på mange måter ønske at meningsmålingene var utroverdige, for Høyre ligger jo veldig høyt på meningsmålingene om dagen, og det ville vært fint om det var utroverdige, men en lang erfaring med politikken har vist at norske meningsmålinger rimelig treffsikre. Det altså ikke noe grunnlag for å være mer skeptisk til denne meningsmålingen enn de meningsmålingene som gir Høyre et sted mellom 25 og 30%. Man kan like det eller ikke like det, men man har gode metoder for å finne ut av det. Nå hører også med til bildet at disse meningsmålene jo bekrefter en serie andre inntrykk som peker i akkurat samme retning. Men Gundersens hovedpoeng, som reelt, og det viktig, og det at det forskjell på de mennesker som mest direkte berøres av en beslutning, og alle andre. Men sånn det også i eldreomsorgen. Noen mennesker berøres veldig direkte av en beslutning i eldreomsorgen, mens barn og ungdom kanskje ikke berøres like mye av det. Barnefamilier berøres mye mer av skolepolitikk enn andre mennesker, så det ikke forskjellig fra andre politikkområder i så måte, men man skal ha særlig hensyn til de som mest berøres.